Nå skal vi altså da videre I fortellingen om prins Paris og Helena. Og det siste dere fikk høre var da at prins Paris har tatt med seg Helena på en av skipene sine til Troja. Og nå skal jeg prøve å illustrere litt for dere hvordan dette her fordi at Troja ligger jo da litt unna Hellas. Jeg har liksom tenkt at her da stranda. Det ganske mye sand, for det Tyrkia. Liksom litt lenger innover I landet så det en del fjell. Og Troja, det ligger inni en stor mur, eller som en sånn stor ring av en mur rundt byen Troja. Så det her da Troja. Og til Troja da, så kommer da grekerne med skipene sine. For å hente tilbake Helena. Da tenker jeg disse steinene her, det skipene. Det var ikke hvor mange skip, men det var en stor flåte, så de hadde nok mange flere skip enn det der, men nå skal det der liksom være disse skipene. Og grekerne, de var jo fryktelig sinte da på Troja og på prins Paris. Og alle de som bodde I Troja, for eksempel faren til prins Paris, var veldig klar over at det Paris hadde gjort var ikke greit. Han hadde brutt alle former for etikette og regler. Han hadde tross alt vært på besøk og blitt tatt godt imot, og hadde rett og slett vært skikkelig kjip tilbake. Sånn at de som bor I Troja, de veldig klar over at det ikke greit det som prins Paris har gjort. Og når da prins Paris og Helena og mennene kommer tilbake nå inn her, så blir nok faren til prins Paris ganske sur og sint. Grekerne kommer etter med skipene sine, og en av de tingene de gjør aller først, det å sende et sendebud inn til Troja. De sender altså noen folk inn til Troja for å snakke med kongen om hva som skal skje nå. Og da kunne man jo tenke at da har de en gyllen mulighet da, I Troja til å si at ja, beklager så mye, det her var dumt gjort. Og det skulle de nok også gjort. Og det var nok det som var tanken også, at de skulle levere tilbake Helena, og så fikk hele prins Paris være så sur han bare ville, og så kunne de gi tilbake en gull han hadde stjålet også. Men det som at grekerne var ganske stolte de også. Her vi med to stolte folk som skal prate sammen. Og sendebudene som kommer inn til Troja, de begynner med en gang å slenge, rett og slett slenge dritt til Troja, eller til trojanerne. Og si at dere trojanere, dere noen herk, dere bare tyver, og ingen kan stole på dere, og slenger rett og slett masse dritt, og skikkelig ufine, litt sånn som I vikingtiden. Du var ikke ufin uten å egentlig virkelig ha god grunn for det, og det hadde de kanskje her, men de var litt i kjipeste laget med hvordan de pratet til trojanerne når de kom inn her. Og det gjorde at trojanerne og den trojanske kongen ble skikkelig steil. Og endte opp med at han tok parti med sin egen sønn og sa at nei, da får dere ingenting. Så sendebudene fra grekerne måtte ut igjen I båtene og fortelle til hele denne greske hæren at her det bare en ting å gjøre. Her må vi seile I land, og så må vi starte krig. Og det gjør de. De går om bord, eller I land, heter det. Og så begynner de å sette opp en stor leir utenfor bymurene til Troja. Og så det sånn da, at når man bodde I en by som minnet om Troja, og hadde en sånn bymur rundt, så var det ikke så mye jordbruk og sånn som foregikk her inne. De hadde ikke så mye mat som var her innefra. All maten som de som levde I byen fikk, den hentet jo fra ute I fjellene og ute på åkrene. Litt det samme med vannet. De hadde nok noe vannforsyninger under bakken. Men både vann og mat, alle varer og sånn, måtte jo gjennom denne bymuren for å komme inn til folkene. Og det var ganske mye folk her inne. Og det grekerne gjør nå, det kalles en beleiring. Og de setter opp da en stor camp på en måte, en stor sånn felttog her ute.
Og så plasserer de alle krigerne sine i, de rett og slett bygger seg en liten mini-by, uten at det hus og sånn, men med svære telt og sånn, her nede, for å vise hvor stor og mektig styrke de har, sånn at alle trojanerne inne i Troja skulle bli redde. Mens de holder på å bygge denne leiren, så sender kongen av Troja ut en svær svær her for å liksom angripe grekerne. Det det første de gjør. Og trojanerne var flinke krigere og hadde mange gode soldater. Så de kommer løpende ut, og da kan tenke at disse har vært på sjøreise lenge, og slitne, og de har begynt å bygge i sand og bygge vollgraver og sånn. Mens disse som har bodd inne her, trojanerne, de har fått mat, og de har fått alt det de trenger, og de har sikkert hvilt før slaget. Så når de løper ut, så de mye mer i stand til å kunne slåss enn de her ute. Så da kommer trojanerne ut løpende i ville horder med masse hester og spyd og skjold og bare totalt overrumpler grekerne som står og jobber. Og grekerne blir jo helt paniske og kaster fra seg spade og hakke og begynner å famle etter våpnene sine. Og det blir en slåsskamp mellom trojanerne og grekerne ute på eller ute på liksom sanda utenfor. Det ser veldig lenge ut som om trojanerne skal komme ganske langt, og de dreper mange grekere allerede denne første dagen. Men så har jo grekerne noen av disse heltene med seg. Og en av de som virkelig våkner akkurat her, og vi skal høre om han igjen og igjen, det Achilles. Og Achilles, han var en fryktet soldat og kriger. Så Achilles, han blir så sint når han ser hvordan grekerne blir behandlet av trojanerne. Så han fyker som en sånn liten virvelvind rundt med sverdet sitt, og bare meier ned alle trojanere han ser. Og trojanerne blir så lamslått av det motet til Achilles, så de flykter tilbake igjen i borgen, og flykter tilbake til borgen, og er du greker? Det Achilles vi har her. Flykter tilbake til borgen, og allerede første dagen da, så har begge sider mistet mange menn. Og sånn fortsetter det i lang tid. Hver dag i mange, mange måneder er det slag her ute, der hvor menn mister livet. Og dette her, denne beleiringen her, den pågår i mange år. Og så kan du tenke deg, her inne så er det da et yrende folkeliv, og i en sånn by som Troja så hadde de ganske store kornlagre. De hadde masse mat som de hadde lagret inne i byen, sånn tilfelle det skulle skje et sånn beleiring. Så veldig lenge så holdt det helt greit. Men så går det så mange år, flere år, og til slutt da så begynner de å kjenne på panikken inne i byen. For folk begynner å bli sultne, de har ikke mat. De må begynne å sende ut speidere om natten for å få tak i mat, og de prøver å grave seg inn, og alle mulige slags varianter for hvordan få maten og varene inn i Troja for ikke sulte igjen. Og dette her er jo det grekerne vil. De vil jo at dette her skal ta så lang tid at til slutt Troja gir opp. Denne beleiringen varer til slutt i nesten 10 år. Og den største delen av den fortellingen Iliaden, den foregår de siste 51 dagene av denne beleiringen, av 10 år. Gudene er jo også da med, de sitter jo oppe på Olympen langt oppe i himmelen her, og også er med på denne krigen. Mange grekere og trojanere mente, og folk også i dag, tenker jo da at det var kanskje til og med gudene som kjedet seg litt, og som hadde lyst til å se litt krig. De var jo tross alt glad i drama. Så de var da absolutt med, selv om de ikke var så veldig mye til stede hele tiden, så var de med. Og da var det altså da, på grekerne sin side, der var det Athene og Hera, som var de to store gudinnene som var med. Og det var jo fordi prins Paris hadde fornærmet dem. På prins Paris og trojanernes side, så var det da Afrodite, og også Apollon. Og Apollon,
han skal vi høre en del om litt senere, om hvorfor han blir så innmari sint på grekerne etter hvert. Men han har også vært med på å bygge murene til Troja. Poseidon og Apollon har bygget murene, sies det I noen av mytene. Sånn at Apollon mener da at Troja hans by, og at han skal passe på den. I et av disse slagene som helt mot slutten, så da vi tenker det, de har vært her I nesten 10 år, og Menelaos, da han som egentlig var kone, mannen til Helena, han altså så rasende, han blir så rasende og så sint da han måtte sitte her og vente på å få tilbake kona si, at under et av disse slagene, når de slåss her ute, så får han øye på prins Paris. Han blir så sint at han løper gjennom hele horden av menn som foran han, bare for å skulle ta prins Paris. Og da tar han et spyd, og så kaster han det av all den kraften han har. Og han har så mye hat og så mye styrke I det kastet, at det fyker rett gjennom skjoldet som prins Paris holder opp. Rett gjennom skjoldet og rett inn I brystplaten på rustningen til prins Paris. Han går til og med gjennom brystplaten, men ikke så langt inn at han blir drept. Men prins Paris blir da fryktelig hardt såret her ute på sanddynene her ute. Og mange trekker nok liksom lettelsens sukk, for de tenker at nå kanskje, hvis han får drept prins Paris, da kanskje det over. Og Menelaos løper fram til der hvor prins Paris falt om, for å gi han nådestøte med sverdet, hugge av han hodet eller stikke han I brystet. Men da blander en av disse gudinnene seg inn, Afrodite. Hun kommer ned på slagmarken, for hun vil ikke at dette skal ta slutt. Hun vil jo at hennes side skal vinne. Så da blander hun seg inn. Kanskje helt usynlig, kanskje noen så henne, det vet man jo ikke. Men det hun gjør at hun tar usynlighetskappen sin, og så kaster hun den over prins Paris, sånn at I det Menelaos skal drepe prins Paris, så han søkk bort. Ikke å se et sted. Helt borte vekk. Så bærer Afrodite da denne ynglingen sin, som hun kalte han, inn I Troja, bak murene I sikkerhet, og der får prins Paris legehjelp og klarer seg. Men det gjør jo da at krigen fortsetter enda mer, enda lenger. Og I neste videoen så skal dere få høre om hvordan Apollon blander seg, for han blander seg også. Apollon også da på lag med trojanerne, men han blander seg av en annen grunn enn at han vil vinne, for han blir nemlig grusomt sint på disse grekerne for noe de gjør. Det skal dere få høre I neste video.